er klar. Jeg har nødt til å brette opp shortsen, for jeg trenger god bevegelighet. Den ser sikkert bare teit ut, men jeg må raskt på foten. Her det altså 16 hageslanger. For å ikke gjøre samme tabba som i går, at det alt bare velvet samtidig. Here goes nothing. Samme som i går, alt på en gang. Så to. Tre. Fire. Fem. Seks. Sju. Åtte. Åtte. Det er 11 stykker. Kanskje en kom seg unna, og hvis han gjorde det, så har jeg altså 15 stykker. Dette var tungt. Kan du gå ut til fotoapparat? Skal jeg løfte opp? Go. Det er ikke småtteri. Vi får en vær, ikke da? Ja da. Jeg har tatt vare på to store. Fine.